Vet du hvor vi er nå, eller? Geir har ordnet oss nye firmabiler, yay! Ja, vi er bare helt sinnssykt full av begeistring. Det er nesten blitt sånn 5 år igjen, vet du. Ja, ja. Det er veldig gøy. Ja, det er det. Skal vi avsløre ham? Men Geir har også skrevet firmanavnet vårt litt stort på de bildene. Ja. Ja. Men du blir vant til det da. Ja, ja. Det kjempefint. For det kommer til å synes i alle filmer våre, tror jeg. Feit, altså. To stykk Ford Rangers. Men altså, ikke nok med at han har de på siden. Han har også hestereffekter foran på panseret. Ja, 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 vi må jo markedsføre oss da. Men det sånn, hvis vi skal ha litt konkurranser, og vi har sånne droner som ovenfra, da synes det. Men, så folkens, Ford Ranger, vår nye firmabil. Så nå skal vi gå inn i bilen her. Se her. Blir det kul nå, eller? Geir, hva synes du? Ja, du vet, det her blir helt rått. Man tar ut setene bak da, for det er ikke lov i Norge. Selv om vi kunne hatt da 5 seter i den bilen, så er det nå 2. Ja. Vi har veldig stort lasteplan. Ja, ja. Der kan vi laste opp saler og utstyr, vet du. Ja. Så kan vi trekke henger da, ikke minst. Dette kan jo trekke 3,5 tonn. Mhm.